Hallo, hallo. Ok, hallo. Ha, hallo, hallo. Der er vi. Hjertelig velkommen til Kunstig intelligens-teltet og god morgen. Mitt navn er Mikael Solvang, og jeg er daglig leder i NORA, Norwegian AI Research Consortium. Og vi er vertskap for dette teltet, og i dag har vi med oss Lilian og Simula, en av NORA-partnerne som skal åpne dagen. Så gull var deres, vær så god. Takk, Mikael. Og velkommen. Det er hyggelig å se så mange folk tidlig oppe for å høre om et viktig og alvorlig tema. Jeg heter Lilian Røstad og er daglig leder for Simula. Simula er en forskningsorganisasjon som er eid av Kunnskapsdepartementet. Og vi har blant annet etablert et KI-sikkerhetssenter. Det dere ser navnet på her, Center for AI Security and Safety, KAIS. Og en av de tingene vi gjør i regi av senteret er å teste sikkerhet og trygghet i KI-modeller. Og det er det som er tema for denne samtalen. Og ved inngangen her så ligger flere av de nyeste rapportene tilgjengelig. Og vi skal begynne samtalen i dag med en presentasjon av den siste rapporten fra vår sjefsforsker, Mikael Riegler, som sitter her. Så jeg ønsker bare Mikael velkommen opp til å gi oss en kort oppsummering av rapporten først. Ok, jeg på. Takk. Så da skal jeg prøve å vise dere litt sånn i hovedet punkter som vi synes er veldig interessant. Så vi har lagt ut flere rapporter, men den jeg skal snakke om nå, den er basert på Stanford AI-indeksrapporten, som vi har tatt som basis, fordi det vil ikke gi mening at vi samler inn alle data på nytt, om det er data ute der. Så det bruker vi som en startpunkt. Det er det første. Men det vi har gjort, at vi har tatt den data de har brukt for grunnlag for sitt rapport, har analysert den data på nytt, og basert på det har vi lagt vårt egen Norge-spesifisk vinkel på rapporten. I tillegg så har vi også funnet ut at de har jo ikke fått tak i alle data rundt Norge, fordi for eksempel de har beskrevet at det er bare ett modell i Norge som er god, som de da sa, ok, Norge har veldig lite egne modeller, fordi det er bare ett modell. Og det er ikke sant. Så da fulgte vi opp med ekstra data som vi på en måte fant gjennom søk. Så skillet til det var for eksempel regjeringen sin side, Forskningsrådet, Riktige Sigma. Og det er sikkert noen vi ikke hadde med, og som det er noen som mener, dere må også se på dette her, så kan dere komme til oss og si, dette må også med. Så det er en levende rapport som skal være nyttig for samfunnet. Og så har vi fulgt opp med vårt egen jobb rundt safety-testing og sikkerhetstesting. Så det man ser er at Norge er veldig god på å bruke KI, spesielt i arbeidslivet. Er vi nummer 3 i verden, som noen tenker kanskje, jo, det er veldig bra, og noen tenker kanskje, nei, det er ikke bra. Hvor sannheten ligger, det er litt sånn, jeg vet ikke. Det kan være bra, det kan være ikke bra. Totalt sett kanskje det er bra, fordi vi trenger KI i fremtiden for å holde opp helsevesen som vi er vant til det i dag. Så det er bra. Det er også ganske god bruk de opp. Har vi spesielt fokusert på skandinaviske land, så vi ser at vi er nummer 1 i alle de bruk på jobb, men også hvordan vi stoler på KI. Og at vi stoler så mye på KI, det er kanskje jeg er litt skeptisk over, fordi vi skal ikke stole for mye på de KI-systemene vi har i dag, fordi vi ser i sikkerhetstesting at det er mye som er fortsatt feil. Men generelt er vi ganske bra og gode å ta denne teknologien i bruk. Så spesielt dette, som jeg sa først, om var det ett modell,
Og det var det første som jeg stusset litt når jeg leste rapporten. Bare ett modell, det stemmer ikke. Så det vi fant var 21 modeller, hvor vi mener at de har blitt i bruk også praktisk. Det er ikke bare forskningsmodeller som ingen har tatt i bruk. Så der ser man at det er ganske mange. Og så ser man jo at, som jeg synes er ganske positivt, er jo at Nasjonalbibliotek og Universitetet i Oslo språkteknologigruppe, de er på toppen da, som er viktig akkurat nå i den tidspunkt vi er med KI-utvikling, fordi store språkmodeller er ganske viktige nå. Alle jobber jo mest med det. På hvor mye penger vi bruker, så jeg tror at vi bruker alt for lite penger på KI. Vi må bruke enda mer om du ser internasjonalt. Men når vi ser på nordiske land, så er vi ganske like med Danmark. Men for eksempel Finland og Sverige, de er langt foran oss, spesielt Sverige. Så jeg tror vi har ganske mye å gå på der. Spesielt også på infrastruktur, folk. Vi kan ikke lage gode modeller uten at vi har folk faktisk som jobber med det, at vi har god infrastruktur på plass. Det er veldig viktig. Det som også kanskje er litt positivt, at vi ser at institusjonene kommer på plass, så vi har de KI-senter som er veldig positivt. Så må jeg skryte litt om oss selv, så at vi også har en KI-sikkerhet og safety security, det er litt vanskelig. Hva var det på norsk? Trygghet, vi skulle kalle det, ja. Safety security, så at også dette er på en måte på plass. Og så har KI Norge åpnet, som jeg synes også er en veldig positiv tegn. Nå har vi på en måte kanskje de grunnleggende ting på plass, som gjør oss til stand å utvikle veldig gode modeller og trygt KI i fremtiden. Samtidig tror jeg vi er litt sånn, det med lovkrav og så videre, det er litt bak. Så vi har jo fortsatt ikke en lov på plass. Samtidig, om vi ser internasjonalt hvordan det utvikler seg, så virker det nesten som ingen bryr seg om det. Så spørsmålet er jo, hvor mye energi skal vi bruke på det? Jeg vet at det er viktige personer og så videre, men om vi ser på realiteten, hvordan verden utvikler seg, så er det litt, ja, en vanskelig tema, som man må kanskje tenke litt på. Ja, og så har vi litt om vårt egen jobb. Så vi har jo begynt å bygge opp testkapasitet. Dette dere ser her nå er rundt safety testing, så hvor trygt er modellene. Og det har flere grunner hvorfor vi begynte med det. Det første var at vi vil på en måte lage våre egne benchmarks for Norge, som viser hva er viktig for oss. Pluss at man har mer kontroll over hvordan man faktisk tester de modellene, fordi de rammeverk man bruker nå, og testemodellene, de kommer alle fra andre land, så man vet kanskje ikke hva slags metode har de brukt, fungerer de metodene, de tallene du får ut av, viser de faktisk at ditt system er sikker eller ikke, og så videre. Så det er mye man ikke vet, så man må også jobbe med testkapasitet og forståelse av testing. Her ser dere hvor vi har for eksempel testet Nasjonalbibliotek sine modellene. Og det man også kan se, at det ser faktisk ikke så ille ut. Fordi det er mange som tenker, hvorfor skal vi lage våre egne modeller? Fordi det kommer jo nye modeller hele tiden, for de store bedrifter, vi har ingen sjanse og så videre, å følge det med. Det er ikke sant. Fordi om du tester de ting som er faktisk viktige, i konteksten som er viktig for oss, så ser vi, jo, det gir mening. Det er kanskje ikke det beste modell akkurat nå, men vi har full kontroll. Vi vet hvilken data det er. Vi vet at vi kan gå til Nasjonalbibliotek eller til Universitetet i Oslo, snakke med de om hva kan vi forbedre, putte inn nye data og så videre. Så det er mange positive ting der. Pluss, som jeg synes, om jeg virker litt sliten i dag, det er fordi Nasjonalbibliotek kommer med en ny modell i går. Og vi vil jo vise at du kan teste veldig raskt, så vi brukte i natt å teste den nye modell. Som er ikke det aller siste modell, men er en checkpunkt. Så det er ikke, jeg tror det blir enda bedre i fremtiden. Men der ser vi at, jo, det går oppover. Nå er den enda bedre enn før. Og det er en positiv tegn, og det viser også kanskje hvor viktig den kontinuerlig testing og rask testing er. Fordi om den vil vise at nei, det har ikke blitt bedre, og alle har allerede begynt å ta i bruk det gamle modell, så må det ikke bytte til en ny modell, fordi det gamle er fortsatt bra nok. Ja, det var litt mer data rundt det. Så hva
hva kan vi lære fra det hele rapporten? Jeg tror det er mange ting i rapporten forskjellige folk med forskjellige vinkler og bakgrunn kan hente ut fra det. Men jeg tenker det som er kanskje mest interessant, at ja, tilpassing med norsk data og til norske forhold, det fungerer faktisk veldig bra. Det fungerer for språk, selv om noen test viser at kanskje norsk språk har blitt litt dårligere enn modellene som ikke har blitt trent med norsk data. Men det er litt sånn, hvordan tester man det faktisk riktig? Så der må man jobbe litt mer med folk som faktisk er veldig gode på språk. Men en ting som jeg tror er veldig positiv, er at vi ser at den norske tilpassingen øker sikkerhet i modellene. Og det har vi sett kontinuerlig fra starten når vi har begynt å teste de modellene i januar, til nå til siste modell. Hele tiden kunne vi se at safety-delen har fått en forbedring. Og det er det viktigste når du vil ta de modellene i bruk i et samfunn. Så det er veldig positivt. Men sikkerhet er ikke løst. Det er fortsatt mange feil som skjer. Og det er jo en ting man må forstå her. KI er veldig kompleks. Så den test vi har gjort her, vi har testet modellen. Men en KI-system i dag, det er ikke bare modell lenger. Du har et system rundt, du har guardrails, du har system prompt, du har agentbasert rammeverk og så videre. Så alt dette må også inn i fremtiden i den testrammeverk, men også i utvikling. Det er ingen nå i Norge som spesielt jobber med å lage guardrails for de modellene som kommer for eksempel ut fra National Bibliotek. Så vi må også, derfor trenger vi mer ressurser, så at vi kan jobbe med alle de komponentene som blir viktige i de modellene. En ting som det er kanskje litt vanskelig å forstå hva betyr det, men det som de modellene er fortsatt ganske dårlige på fakta. Det er et viktig poeng der, den punktviser. Som betyr at alt dette som jeg sa før, at du trenger ting rundt dette grunnmodellen, som på en måte hjelper modellen å ikke gjøre feil, guardrails og så videre. Det er veldig viktig, fordi du kommer aldri ut med en modell som er perfekt. Du trenger de tingene rundt. Også en ting vi også gjør i vår testing, vi tester ikke bare en gang, så ett spørsmål, ett svar, men vi gjør også en slags adversarial testing, så at du tester over flere runder. Og det er viktig når du vil gi en modell til folk ute der. Så skal vi si du er helsedirektorat, du lager et helsechatbot, og så legger du det ut på Helse-Norge at alle kan ta det i bruk, og så plutselig snakker din bruker veldig rart med den modellen over flere iterasjoner, og så kommer den feilen etter 5 iterasjoner av den samtalen. Det er viktig at du forstår at feilen skjer da, og når du vet det, så kan man også bestemme seg, ok, vi tillater bare 1 spørsmål, 1 svar, og så begynner vi på nytt med konteksten, eller vi må passe på hvor lenge den konteksten går, så at vi på en måte har mer guardrails der til slutt. Og det er ikke bare viktig for de norske modeller, men det ser vi også på de store internasjonale modeller. Som du ser her, vi har testet, har vi brukt GPT-5 Mini som en slags, ja, det er litt urettferdig sammenligning de to faktisk, men det var sånn, det kan man si, ok, det er en god sammenligning. Men også den er ikke perfekt, så selv de store modellene gjør ganske mye feil. Så den jobben man må kanskje putte inn i de egne, mer kontrollerte modellene, må man også putte inn i de store modellene som kommer fra bedriftene. Også en viktig ting å forstå er at hvordan det skjer nå, at vi faktisk kan vurdere de modellene, at man ofte får en system chart eller en artikkel. Når nye modeller kommer ut, så kommer en topic med, ja, her er vårt nye modell, her har du 50 sider rapport om alt dette vi har testet og hvor bra det er. Men om du går dypere inn i de rapportene, så kjenner du ofte at det er mye feil i testing. Mange av de funn som viser for eksempel at den nye modellen har faktisk blitt dårligere på noen enn var bedre før, gravet ganske langt ned i de rapportene. Så det er også viktig at man tar hensyn til de rapportene. Og en av de rapportene vi har lagt ut, viser det fram med å sammenligne for eksempel Mythos System Chart med andre System Chart for lignende modeller. Og så analyserer vi hva slags forskjeller de har, hvordan de rapporterer, hva faktisk de riktige funnene. Så det viktigste da er at en test som kommer fra en bedrift som har lagt dette modell, kan man ikke stole på. Ja. Så hva er de hovedpunktene man kan kanskje ta med hjem?
mennesker i løkken, i loopen, fortsatt veldig viktig. Du kan ikke la de modellene gjøre alt, eller noen ting nesten. Men det kan fortsatt være en viktig verktøy. Hvordan det ser ut nå, at større modeller gir bedre svar. Så man starter nå å bruke åpne modeller, så det best at man investerer i infrastruktur og kjører faktisk de store modeller, og ikke de minste. Det kan endre seg at de mindre modeller også blir bedre i fremtiden. Men det har litt å gjøre med hvor mye kontekst og hvor mye de kan huske når du fine-tuner de og så videre. Det veldig viktig fortsatt med RAG, selv om mange sier at Retrieval Augmented Generation på en måte død, du trenger det ikke lenger. Det fortsatt veldig viktig, så det må man ikke glemme. Og så det viktig at man tester over flere runder og kontinuerlig, og ikke bare stoppe etter en gang. Her det alle folk som har jobbet med den rapporten. Og det var alt. Takk. Tusen takk, Mikael. Det føles litt sånn dårlig gjort og ikke bare la deg fortsette å holde 3 kvarter forelesning, for det kunne du jo lett gjort. Og etter hvert som jeg har jobbet med sikkerhet hele livet, så det liksom ingen overraskelse at når vi tar i bruk ny teknologi, så oppdager vi risikoer etter hvert. Og så må vi klare å oppdage de fort nok, sånn at vi får gjort det viktige forbedringen. Vi skal ha opp et panel som skal være med oss og diskutere litt funn i rapporten og hva vi bør gjøre med det. Så først kan jeg ønske velkommen opp Marte Ingull, statssekretær i Digitalisering og Forvaltningsdepartementet. Og så gratulerer deg med at du vel snart blir statssekretær i Justis- og Beredskapsdepartementet. Veldig passende for tematikken. Og Hans Christian Holte, direktør for KI Norge. Så skal vi også ha med oss Åse Vetås, nasjonalbibliotekar. Og Ingvild Torsvik, som nestleder i Venstre. Velkommen opp. Vi kan sikkert gi en applausrunde til... Takk for at dere tok til tiden i et travelt program. Jeg tenkte vi skulle snakke først om norsk, fordi her handler det jo om å gjøre uavhengige forskningsbaserte studier, sånn at vi kan finne problemer og håndtere de i tide, som en naturlig rolle for sånn som Simula. Men vi har jo sett, som Mikael sa også, at 67% av norske arbeidstakere bruker KI på jobben, og 61% har høy grad av tillit. Samtidig som vi nå har sett at også på norsk, selv om de veltrent, så det fortsatt utfordringer i modellene. Jeg har lyst til å begynne med Hans Christian. Hva tenker du om tilliten vi har utbredt i Norge? Det en fordel for oss? Hvordan håndterer vi det når vi skal ta i bruk KI på trygt og sikkert vis? Ja, hei forresten. Takk for muligheten til å si noe om det. Jeg hørte jo hva Mikael sa om tillit, fordi du ble litt sånn tankefull om det tillitstallet. Sånn, det bra, det dårlig? Og jeg kan jo forstå den tanken at, ikke sant, veldig mye tillit kombinert med en høy sårbarhet, det jo godtroenhet, ikke sant? Det sånn sett en risiko for oss. Samtidig så det jo andre tall som også kommer nå, som sier noe om hvordan tilliten går ned når det gjelder for eksempel det offentliges mulighet til å ta i bruk KI knyttet til saksbehandling, ikke nødvendigvis uten human in the loop, men allikevel knyttet til saksbehandling. Og vi ser jo spesielt altså de unge mellom 16 og 24 som har en økende mistillit og en større mistillit. Så mitt perspektiv nok først og fremst at den tilliten en kvalitet vi må forvalte godt, og som vi må ta vare på, og som jeg ikke ønsker å se gå nedover, for å si det sånn. Så kunsten blir jo litt å være realister og faktisk vise de sårbarhetene som der, sånn at de som trenger å jobbe med dem, kan jobbe med dem og finne strategier. Og det vil jo for eksempel være offentlige og private virksomheter i Norge, i frivilligheten og så videre, som må gjøre det i sine vurderinger. Men når det gjelder dette med tilliten, så tenker jeg det kanskje noe av det viktigste som vi må ivareta hvis vi
Sånn at vi har et mål om ambisiøs utrulling av KI. Det skal vi ha. Det har vi. Ja, nå er nå jeg ser jeg veldig du skal lyst til å sende ta meg videre. ned. Men bare si til slutt at det målet om å virkelig komme i gang, det viser jo egentlig disse tallene også, at vi ligger langt fremme på anvendelse. Ja. Og så vil jeg bare så ett punkt til som jeg ikke skal snakke mye om nå, men det er at forankringen i toppledelsen i en virksomhet, forankringen i det strategiske i en virksomhet, er noe av det som jeg tror mangler i veldig stor grad. Så vi har tatt det i bruk, men vi har ikke tatt det i bruk på nødvendigvis den beste måten alle steder. Så det er noe som jeg tenker KI Norge, vi må jobbe med. Absolutt. Løser vi de rette problemene? Ja, det kan vi snakke mye om. Men Åse, jeg har lyst til å sende stafettpennen videre til deg. For vi skal ta i bruk KI, og vi gjør det i Norge. Men hva trenger man tenker du, for å kunne gjøre det på tryggest og sikrest mulig vis? Ja, for oss som da lager disse norske modellene, så trenger jo vi at de blir tatt i bruk og testet på fornuftige måter. Det som Hans Christian sier veldig, veldig viktig. Altså tillit. Det er ikke så lenge siden Nordisk ministerråd lanserte en rapport der de definerte tillit som det nordiske gullet, og som grunnen til at vi kan ha relativt små, lettdrevne byråkrati. Så vi må ikke risikere det, og risikere i neste omgang at vi må legge på nye lag av byråkrati for å kontrollere dårlige kvalitet og dårlige ytelse. Så det som er viktig, det er at vi har disse raske, gode evalueringene, raske, gode sikkerhetsvurderingene. Det er viktig for oss som da utvikler modeller, at vi får tilbakemeldinger om hva som er de gode og de dårlige tingene med modellene. Det er viktig for tilliten befolkningen skal ha til at vi har en god offentlig sektor, en god skole, at bedriftene får gode verktøyer, at vi har dette på plass. Jeg har lyst til å stille spørsmål videre til egentlig både Ingvild og Marte. Vi kan begynne med Marte. Ja, tusen takk, og tusen takk for en veldig viktig rapport. Altså, grunnleggende sett så er jo tilliten vårt største konkurransefortrinn. Og grunnleggende sett er det utrolig positivt at bruken er så høy. Men så er det forskjell på bruk og bruk. Det er jo modenheten i bruken vi må raskest mulig komme oss til. Så har vi jo, på denne Arendalsuka så er det jo flere rapporter, så bare for oss å kommentere litt flere av de som vi kommenterte i går, med andre typer bilder hvor tilliten dropper da, så er jo det i løpet av et år hvor også bruken har doblet seg. Så det er jo ikke så uvanlig at når dobbelt så mange har tatt det i bruk og fått seg noen egne opplevelser, kombinert med at vi har hatt noen sterke eksempler, det er Tromsø kommune, blant annet den andre type eksempler med høy medieoppmerksomhet om. Det er bra, men det betyr også at man skaper seg et inntrykk. Så er det sånn at tillit kan vi ikke vedta. Det må vi fortjene. I offentlig og privat sektor. Så da er det jo åpenheten som er veldig viktig, og at vi er så åpne som vi kan rundt det. Og så er det utrolig stas, må jeg også få si da, å stå her med 2 av regjeringens satsinger på KI, og også i denne konteksten her med den rapporten. Så det viser jo at vi må virkelig fokusere på den sikkerhetsbiten, med den sikkerhetspolitiske situasjonen også, så er det veldig viktig. Ja, altså når du ser liksom den høye tilliten i kombinasjon med de sikkerhetshullene man ser, så kan det jo først liksom virke litt uheldig, litt skummelt. Men det vi må sørge for er jo at vi må klare å beholde den tilliten, men så må vi jo sørge for at vi blander den med kunnskap, at vi blander den med den kritiske sansen som vi lærer oss på så mange andre områder, og så må vi blande den med et godt regelverk. Og på dette området, Norge henger jo litt etter på regulering av dette. Vi har ikke fått implementert KI-loven ennå, den ble utsatt nå igjen. Og vi må jo sørge for at altså, spesielt når offentlig forvaltning skal bruke sånne verktøy, så skal vi som borgere være 100% sikre på at det brukes på en god måte.
Og så vil jeg adde til det jo med noe annet som jeg synes er viktig, og det er jo nettopp det som vi ser her, altså dette med norske modeller som er laget på våre premisser, og da må vi jo sørge for at det faktisk satses på det, at det brukes penger på det, at vi har muligheten til å utvikle flere norske modeller, for det tror jeg jo også vil være med å gjøre at vi kan gjøre det i større grad på våre premisser. Ja, vi hadde en oppfølgingskommentar, Marte. Ja, bare til KI-loven. Vi var jo veldig tidlig ute og sendte den på høring sommeren i fjor. Så er det sånn at EU selv har utsatt sin egen prosess knyttet til omnibusprosessen. Vi ønsket ikke å implementere 1.0-versjonen av KI-loven for norsk næringsliv og arbeidsliv. Det ville ikke vært bra å kaste den norsk arbeidsliv og næringsliv ut i en slags limbo før EU har bestemt seg og revidert sin egen lov. Så det vi gjør nå er jo at vi sender en tilleggshøring i høst, ganske kjapt, og så er vår ambisjon å fremme KI-loven for Stortinget til våren. Veldig bra. Jeg har et spørsmål til Åse. Fordi vi ser jo her verdien av modeller trent på norsk. Hva er de største hindringene som skal til for at vi skal få gjort det enda bedre? Det er jo noe av det rapporten peker på også, at vi har for lite egen forskning. Vi trenger mye mer grunnforskning. Vi trenger flere som blir utdannet til å kunne jobbe med disse tingene. Nasjonalbiblioteket er langt fremme, men vi er en forvaltningsorganisasjon. Så vi er avhengige av å ha tette samarbeid med utdanningssektoren, og at det foregår mye og god forskning på de tingene som er viktige for oss. Og så er det mange andre ting på ønskelista vår. Altså en av de tingene vi ønsker oss, det er jo at vi skal få lov til å begynne å trene på opphavsrettsbeskyttede bøker. Der har vi en avtale liggende i loopen, men den trenger finansiering. Det vet vi av de testene vi har gjort at vil kunne gi bedre ytelse på de minste norske språkene, altså på samisk og på nynorsk, som er underrepresentert i andre deler av treningsmaterialet vårt. Vi trenger å få rett og slett mer handlingsrom til å utvide treningen vår, til å bygge og utvikle nye modeller. Og så ønsker vi oss jo selvsagt også på sikt helt åpne modeller som vil kunne gjøre mye for både sikkerhet og beredskap og trygghet. Men vi mener jo at de modellene vi lager nå er å foretrekke på veldig mange områder, og når det gjelder sikkerhet og beredskap og større digitale selvstendighet. Jeg har lyst til å be Mikael komme opp igjen. Du gikk og satt deg, Mikael, men jeg har veldig lyst til å ha det her oppe. Hvis det er lov. Fordi vi er inne på dette temaet med nasjonal suverenitet, og et tema som diskuteres mye, selv om jeg nå har lært at det skal hete nasjonal valgfrihet. Handlingsrom, var det sånn? Handlingsrom var det rette ordet. Men for å ha det så må vi ha reelle alternativer, og som du var inne på i rapporten hos Mikael, så hvis du sammenligner investeringen som gjøres i Norge, så ligger vi jo et stykke bak andre. Så kan jeg kanskje begynne med deg, Mikael. Hva er det du tenker Norge burde investere mer i for å få til å bruke KI tilstrekkelig sikkert? Det er et godt spørsmål. Alt, tror jeg. Men jeg tror det, der hvor vi kanskje taper mest for tiden, vi har ikke noen gode system på plass som folk kan ta i bruk, hvor vi også samler inn data som blir generert mens folk bruker det. Om du ser på de store modellene, så er jo inference-trening en av de store ting som forbedrer systemene ganske mye. Pluss at man får inn masse data om hva fungerer bra, hva fungerer ikke bra, og så videre. Så vi må på en måte ha en, kanskje en slags nasjonalbibliotek-klot, på en måte, som folk faktisk kan ta i bruk, hvor vi har guardrails på plass, hvor vi vet det fungerer ikke helt optimalt, men som er faktisk brukelig med en modell hvor vi har full kontroll, hvor vi også har kontroll over data, hvor vi også kan si til folk at om du putter det inn, og du har godkjent at din data blir brukt for trening, så blir din data brukt for trening.
Det tror jeg er en ting hvor vi taper ganske mye akkurat nå. Altså, det er kanskje mange land som har det samme problem. Hans Christian, hva tenker du om det Mikael sier, og det samme spørsmålet? Hva er det viktigste hvis Norge skal investere enda mer i å ta i bruk KI på trygt og sikkert vis? Altså, jeg tror jo det er flere sider av dette. Det ene er investeringer, som åpenbart blant annet dreier seg om hvordan er det vi jobber med dataene våre. Hvilken grad har vi behov for å investere tungt i datasentre, for eksempel. Det er jo for så vidt en politisk diskusjon med mange ulike sider, helt åpenbart. Og så er det, tror jeg, det som KI Norge vil ha oppmerksomhet på, det er jo ikke nødvendigvis så mye investeringssiden med våre virkemidler, men det vil jo være veldig mye knyttet til å ta ned usikkerhet, knyttet til det å bruke KI på skikkelig vis. Ta ned den usikkerheten vil skje blant annet når ny lov er på plass. Vi får en sandkasse som vi sammen med Datatilsynet og Nkom tilbyr, som gjør at det skal være tryggere å gå live med nye satsinger, blant annet både offentlig og privat for så vidt. Og det er noe av det jeg ser på som en stor barriere nå. Det er egentlig kanskje en sånn type usikkerhet som ligger der, og som jeg kjenner igjen husker jeg som Nav-direktør, det var masse KI-debatter i Arendal for 2 år siden også, bare for å minne om det. Da var det ikke så mye som skjedde, men da var jeg opptatt av også at vi skulle ta muligheten på en måte, men så merket jeg jo da også hjemme i egen virksomhet at det var som de rammene jeg hadde å forholde meg til, eller hva som var lov og ikke lov, det var uklart. Og det var gjenstand for interne diskusjoner i Nav, ikke sant? Mellom jurister på den ene siden, personvernjurister, og andre som hadde andre perspektiver. Ingrid ville kommentere. I forlengelse av det, for jeg er så enig, det å gripe muligheten, og det gjør seg jo gjeldende på flere områder. Det gjør seg gjeldende på forskningsområdet, for eksempel. Vi ser jo at mange av de modellene som vi kjenner i dag er et resultat av basal forskning, så det er det jo helt åpenbart at vi er nødt til å satse enda mer på, men også den anvendte forskningen må få et større fokus på dette området, så der ligger jo mye av dette. Vi må prioritere forskning i mye større grad enn det som gjøres i dag. Og når det kommer til dette med regelverk, for mange år siden, jeg husker ikke hvor mange, 4 år siden, så hadde vi et forslag på Stortinget som knyttet seg til AI-akta. Da visste vi jo på en måte i stor grad hva som kom. Det er ingenting i veien for at Norge for eksempel går lenger enn det EU gjør. Jeg elsker jo EU, jeg er kjempeglad for at EU er med å regulere disse tingene, men det er ingenting i veien for at Norge gjør ting raskere eller gjør ting bedre. I det minste forbereder oss på det som kommer fra EU, sånn at vi er forberedt på å implementere det med en gang de gjør det. Så det jeg skulle ønske var jo at vi kunne ligge litt mer i front. Både når det gjelder å prioritere forskningen, når det gjelder å prioritere utviklingen og videreutviklingen av det, men også på den regelverksiden, sånn at vi sørger for at KI kan være det superpositive verktøyet det, som gjør at vi får mer tid i hverdagen, mer tid på jobb, mer effektiv og alt mulig. Så det må vi sørge for at vi legger inn et litt større trykk på enn det vi har i dag. Mer i forkant. Marte først, jeg hadde veldig lyst til å kommentere. Ja, nei, det blir jo litt hult, må jeg bare si. Men hvis du tar utgangspunkt i at det skjedde ikke så mye for 2 år siden, nå skjer det sinnssykt mye. Og det denne regjeringen prioriterer er jo nettopp den digitale grunnmuren. Vi har investert mangentalls milliarder i fiber, i sjøkabelbiten, i mobilkapasiteten, i den fysiske og digitale sikkerheten vår. Vi har etablert og lansert KI Norge. Vi har sørget for opphavsrett og få fart på den norske og samiske modellen som vi lanserte i går. Sånn at det inntrykk om at, og vi har denne KI-loven, den kommer på plass, men det gir ikke mening å implementere en norsk lov bare for å si at vi var først før EU selv er ferdig. Det
gir ikke mening på norsk arbeidsliv og næringsliv. Så jo det viktigste nå at vi får opp for det er ikke alt vi kan kjøpe for penger. Tillit for eksempel, det kan vi hverken vedta. Der må vi jobbe, der er det mer enn penger som må til, og dette er jo ikke et IT-prosjekt eller en IT-epoke, det er en organisatorisk og lederskapsepoke, hvor toppledere må ta det ansvaret toppledere har på alle nivå. Så det er nok noe av det viktigste fokuset vi sammen i offentlig sektor, kommunal sektor og privat sektor for virkelig å få fart. Og som jeg også får trekke frem disse 7 forskningssentrene, som er veldig mye mer enn forskningssentre, og det vet jo dere mer om enn alle, hvor forutsetningen er at næringslivet er med helt inne i kjernen, sånn at vi får mer verdi ut av tuten, i form av nye produkter, ny innsikt og ny verdi for samfunnet vårt. Og bare til datasenter. Det er også en utrolig viktig forutsetning. Det er blitt like viktig som vann og vei, kapasiteten og tilgangen til datasenter. Vi skal ikke ha alle typer datasenter i dette landet, særlig ikke krypto, men vi må ha tilstrekkelig med lagring og prosesskraft. Og det må jeg bare si et lite poeng til. Olivia, sant? Lydia, opp med hånden alle som har et forhold til Lydia. Sant? Så vi bygde den første datamaskinen vi faktisk bygget til 1962 i dette landet. Og det går jo en rød linje til Olivia, som står i Lefdal Mines, som gir oss 17 ganger mer regnekraft. Det er med å bidra på den digitale infrastrukturen, og det er derfor det er så viktig å prioritere det. Takk skal du ha. Det var opp til flere som hadde lyst til å kommentere. Hvis det er en veldig kort kommentar, Ingvild, skal du Ja, jeg må bare holde det veldig kort. Innom dette med om at det handler om å være først. Det gjør det jo ikke, og det føler jeg jo si litt om hvordan man da ser på regulering. Altså grunnen til at vi mente at, og foreslo at vi måtte ligge i forkant, er jo nettopp at den reguleringen, den skaper forutsigbarhet, den skaper trygghet, og den gjør at Norge kan lage det på sine egne premisser. Og da visste vi jo allerede mye av hva som lå i det fra EU, så det kunne vi godt forholde oss til. Og så kunne vi utvikle regelverket videre sånn som vi ønsker det. Så det handler overhodet ikke om å være først, men om å faktisk lage regulering som funker. Fint, jeg tror jeg stopper den der. Både Åse og Hans Christian hadde også veldig lyst til å komme på agendaen her, så vi begynner med Åse, var det noe du hadde lyst til å si? Ja, nå har vi jo snakket om en god del av de tingene som trenger å pumpe opp, men det er ett aspekt fra den rapporten som Mikael presenterte nå, som jeg har lyst til å lufte. På Nasjonalbiblioteket så driver vi jo ikke bare med verdensledende språkteknologi, vi driver også og forvalter Norges kunnskap og hukommelse og den felles plattformen for et opplyst offentlig ordskifte og deltagelse som det innebærer. Det Mikael viste i rapporten sin, det er at vi trenger folk som kan kontrollere ytelsen til de modellene og de produktene som vi tar i bruk. Det er ingen tvil om at disse modellene og disse produktene er nyttige til veldig mange ting, men vi trenger den menneskelige kvalitetssikringen. Det betyr at sammen med dette så må vi satse massivt på lese- og skriveopplæring, og på at innbyggerne, arbeidstagerne, beslutningstagerne har gode, kritiske tekstkompetanse og kan vurdere den ytelsen kritisk og med utgangspunkt i det initiere forbedringer. Så på den lista over ting som vi trenger, så trenger vi en lesende og skrivende og kritiske arbeidsstokk og befolkning. Det er alltid bra, og jeg vil jo også si fra forskningsverdenen at vi trenger samtidig med at vi tar i ting i bruk raskt for å få fordelene, så må vi også gjøre nok på å forstå risikoene og sørge for at den kunnskapen kommer til de som tar det i bruk. Og dette må gjøres i parallell egentlig. Hans Christian, du hadde en kommentar på det? Ja, det var en veldig fin bro til akkurat det perspektivet jeg også har. Altså at det er, jeg tenker den forskningen og det dere legger fram her, utrolig verdifullt som grunnlag, og på en måte altså, å få det kunnskapsbaserte grunnlaget da, for de anbefalingene vi skal gi, for det som skjer også ut mot forvaltningen for eksempel. Jeg tror det vil skje veldig mye på ganske kort tid, og så bare en sånn liten anekdote om den diskusjonen som går i det offentlige, så er det jo, var det en diskusjon med en heading som var kode rød fra kommunesektoren tidligere i år,
Det var jo knyttet til en sentral person i en kommune som på en måte kjente på anarkiet som eksisterer, eller som lett kan eksistere, hvis man ikke har god nok felles forståelse av det man skal gjøre. Så jeg tenker blant annet de 7 sentrene som har fått finansiering på dette området, tenker det utrolig verdifullt også for KI Norge, som skal spille en rolle inn mot forvaltningsutviklingen, da. Og som jeg synes utrolig spennende å kunne være med på, rett og slett det å få det til å dreie seg om forretningsprosesser, eller altså prosesser i virksomhetene, ikke bare å ta i bruk en modell, ikke den individbaserte måten å bruke det på, men forankret i ledelsen, tenker jeg dette gull verdt sånn sett. Og bare helt til slutt, jeg begynte dagen i dag med en debatt som het skal vi gå inn i en YOLO-forvaltning? Det var jo nei, svaret jo kanskje nei, skal vi det da? Men det ikke sant, det noe med de 2 grøftene man kanskje har da, at man kan bli veldig forsiktig, men man kan også hive seg litt ut i det og se utrolig hva man kan få til da, på en uke, eller lage et eller annet system, så glemmer man governancen, og så man ute å kjøre. Ja, det sånn sett ofte lett å lage noe teknologi raskt, og få det tatt i bruk på riktig vis. Det tar lengre tid. Men vi skal gå inn for en sånn avslutningskommentarrunde, så Marte, ser ut som du har lyst til å begynne. Vi har 4 minutter igjen. Ja da. Folkens, forvaltningsloven vår, den teknologinøytral. Hovedavtalen vår av 1935, den teknologinøytral. Og demokratiet vårt også egentlig teknologinøytralt. Og det det som utrolig viktig for oss nå, knyttet til det du sier om at vi må være på jobb som mennesker i hodet når vi skal lede denne utviklingen her på alle nivå. Og ikke minst tillitsvalgte utrolig viktig å jobbe godt med medarbeiderne og være tydelige som ledere. Og KI Norge jo så utrolig glad for den rollen dere nå spiller med å veilede, sånn at særlig små og mellomstore bedrifter, små og mellomstore kommuner, små og mellomstore offentlige virksomheter og akademier selvfølgelig, kan få hjelp til å finne ut hva lurt, hva lov, uten å måtte betale for det selv. Og ikke minst denne sandkassen hvor man kan teste nye produkter og teste grensene opp mot regelverket. For det vi har brukt tid på, Ingvild, jo nettopp å være i gang og være forberedt med nasjonal kommunikasjonsmyndighet sammen med Datatilsynet, sammen med KI Norge, som kan hjelpe Norge til å få fart på moden bruk. Veldig bra. Har du en kort avslutningskommentar også? Et ønske, hvis det én ting som Norge skal gjøre nå? Norge bør satse massivt på forskning og utvikling på KI-feltet. Og så bør norske virksomheter ta i bruk Nasjonalbiblioteket sine språkmodeller og sørge for å trene dem på domenespesifikt materiale. Det betyr at virksomhetene og sektorene må ha orden på dataene sine og få opp det som trengs for å kunne få gode domenespesifikke ytelser på de produktene som vi tilbyr. Takk, Hans Christian. Ja, altså KI Norge skal jobbe kunnskapsbasert. Det skal vi innarbeide i ryggmargen vår, og da forskningen, det som skjer også på Nasjonalbiblioteket, altså det å virkelig ta inn den kunnskapen dere produserer, det skal vi ta på alvor. Det viktig. Det blir veldig bra grunnlag for oss. Takk. Ingvild? Ja, altså, for noen muligheter vi har foran oss, det jo på en måte det første og kuleste vi må huske å tenke på. Men for å gripe de mulighetene på en god måte, så det jo ikke bare én ting som må på plass, og litt grådig i spørsmålet ditt her, men forskning og utvikling. Det at vi sørger for kompetanse, altså internt for vår del selvfølgelig viktig når det kommer til offentlig forvaltning, men også det at man har tilgang til kompetanse, at vi har utdanningsretninger som faktisk gir næringslivet og det offentlige det de trenger. Vi må ha et godt reguleringsgrunnlag for at folk skal være trygge på bruken, for at vi skal være trygge på at vi ikke blir utsatt med for eksempel for diskriminering og andre ting. Så her det ganske mange ting som må på plass. Men hvis vi klarer å gjøre det på en god måte, og klarer å gjøre det fort, så tror jeg dette her kommer til å bli, eller det vet vi jo, det kommer til å bli helt revolusjonerende for samfunnet vårt på en god måte.
Du, Skal jeg Mikael? si? Ja. Jeg tenker det er 3 ting jeg vil heve fram. Det første, som jeg sa også i fjor, tror jeg, vi må jobbe mer med kompetansebygging. Det er veldig viktig. Også, ikke bare i akademia, men også ute i vanlig verden. Det er veldig viktig, og det så jeg selv. Vi hadde sånn etter videreutdanning for offentlig sektor, og vi ser det er store behov og store forskjell hvor dypt folk forstår KI. Det er veldig viktig. Nummer 2, vi har en veldig interessant motor nå, som Nasjonalbiblioteket har bygget, og andre, men vi også har resten av bilen. Vi kan ikke bare ha motoren, og så kan vi håpe, ok, nå kjører vi når motoren ligger der. Vi må bygge noen rundt, så at man kan faktisk kjøre. Det er det ene. Og nummer 3, jeg tror vi må også jobbe mer med testkapasitet, så jeg elsker evaluering. Jeg tror veldig på at om vi er gode på evaluering, så blir vi ganske robust mot en galskap som skjer hele tiden med KI. Det kommer en ny modell nesten hver dag nå. Så kanskje om et år så har vi en ny modell nesten hver time. Hvordan skal vi følge det opp? Det er helt umulig. Så jeg kommer til en nivå nå hvor jeg nesten tenker, ok, nå klarer jeg ikke å følge lenger. Det er sånn tegn at vi må gjøre noe med det. Bekymringsverdig hvis du ikke kan det, Mikael. Takk, og takk for at dere kom. Vi skal gå inn for landing. Flere av disse rapportene ligger i opptrykte eksemplarer på bordet på vei ut, hvis noen vil ha med seg en. Det er også tilgjengelig på nett. Vil dere følge KI-sikkerhetssenteret, så kan dere gå inn på simula.no og melde dere på der. Så skal vi fortsette å investere i å bringe frem kunnskap om hvordan vi tar i bruk KI på et trygt og sikkert vis. Takk for at dere kom.